Velkommen til mine fiskefluer Bluesman, Kevin, folkens. Bluesen i dag, det er Mulens Portland. Det er et norsk bluesband. Og de har faktisk mye bra. Det er verdt å sjekke ut. Dette er vel en skive, eller et album som heter Blå Stikke. Men nok om musikk. Fluer. I dag skal jeg binde ei myggpuppe, som jeg kaller, eller som Andersen-puppa. Det er mønstret til en kompis som er Pål Andersen, som er høngammalt mønster. Originalen i flottøren er jo skumbygge. Det er sånne der byggematerialer til inn i kajak og kano, sånne skumgreier. Celleplastgreier som vi brukte som flottør. Og Pål har vel et lager av det enda. Men jeg bruker mye CDC, og det jo funker bra. Og han ribber gjerne med noe kobbertråd. Jeg bruker mye Pearl, men begge to funker kjempebra. Og krokene jeg bruker, det er 502. Du kan binde i helt fra 12 til 20 krok. Ribbing, det er Pearl Small. Svart Flyrite. Kjøp mappa, folkens, det er bare kjekt. Flottøren, hvit CDC. Og så som hale, EP Fibers. Det jeg begynte å bruke en del, det er jævlig kjekt. Og både som vinger og haler, og den myggen vi bandt her forleden og var jo med EP Fiber. Og jeg har lest litt om dette, jeg har ikke brukt det mye før, men det kan jo brukes som spenn, spinner og vingematerialer og alt. Det er ganske kult material og veldig enkelt å jobbe med. Det var vel materialet, bindetråd. Svart Vebus 14.0. Nå nærmer jo sesongen seg snart. Og mygg er jo gjerne det første som skjer. Dette her er jo et av mange myggmønstre jeg bruker. Nedover YouTube-kanalen så ligger jo en haug av forskjellige mygg her. Så man bare prøver litt forskjellig, men denne her funker veldig godt. Det gjør den. Og dette er jo en av de gamle fluene. Denne var en av favorittene i Drammenshav blant annet. Denne her sammen med CDC-raringen var bare helt gull. Så den der har vi fanget mye på. Jeg får jo en del spørsmål om impregnering og flueliner og alt mulig greier. Jeg skal ta en video etter hvert, som vi tar mer i introen. Skal jeg ta litt med alt av impregneringer og av fluer og hvordan jeg gjør det. Når det kommer litt ut mot sesongen. Dette blir den siste i filmen. Antageligvis, mest sannsynlig. For nå må jeg pakke ned røretutstyr og begynne på bonefish-fluene mine. Så det blir litt spesielt å sitte og binde i seg svære fluene. Men det må til, det må til. Ok, da tar vi og binder ei myggpuppe, folkens. Ok, da setter vi i gang. Da har jeg satt en 14 krok i stikka. Så skal jeg vise en 18 krok. Snasent. Fisker. Tar den svarte vebusen. Flatter den litt godt. Sånn. Begynner fremme. Kommer dit. Sånn. Så tar vi litt voks. Sånn. Kommer litt fremme igjen. Og så må jeg få justert gluggene litt der. Sånn. Så, 2 CDC-fjær. En liten fin en der. Og en liten fin en her. Sånn. Fluffy fine CDC. Der. Samler dem. Der. Der kom den fint. Her. Liner opp litt bedre. Der. Der omtrent. Kroklengden cirka. Inn der. Ned der. Sånn. Ser at den ligger riktig. Det gjør den. Par surringer fram. Løfter. Hardt bak. Sånn. Kløpper skrått. Der. En fluffy, fin flottør. Sånn.
Binder vårs ned. Der. Fin tappering. Han er så fluffy fin, se det selv. Sånn. Neste prosjekt da er hale. Da tar jeg litt EP-fibre her. Det er dårlig lys i huet mitt i dag. Bikkjene har vært gærne i magen, så jeg har vært våken omtrent i hele natt. Sånn er det med dyr innimellom. Se her. Fine EP-fiber. Dra ut et par til. Skal ikke være mye i halen. Sånn. Tar jeg ut dem. Der er jeg. Der. Sånn. Flater tråden min. Binder inn dem der. Strekker vi oss litt. Der. Holder den litt mot meg mens jeg surrer forsiktig bakover. Dit omtrent. Hva med deg? Sånn. Der. Dette blir bra. Jeg klipper ikke halen enda. Sånn. Og så går jeg bare raskt tilbake. Så får vi tappering her. Sånn. Så tar jeg litt ribbing. Sånn. Strekker den litt. Der. Strekker den litt der. Sånn. Flater tråden min. Binder den der. Sånn. Og binder meg bakover. Der. Det som er litt viktig med denne flua, tror jeg, det er å få tappert den ganske fint. Så vi begynner igjen med lite flareit. Sånn. Vi skal bare ribbe fram til thorax. Så nå dubber jeg tynt først, og litt tjukkere etter hvert. Som vi ser nå. Sånn. Så strammer vi opp litt. Litt til på. Der. Få litt General Snus inn i bildet her, så blir dette bra. Sånn, bygger opp her. Der stopper vi. Så tar vi ribbinga vår. 1, 2, 3 og 4 tørn cirka. Låser. Ha med deg. Klar til neste runde. Så, mer dubbing. Sånn. Der. Sånn. Og så bygger jeg opp her. Strammer opp etter hvert. Nå kommer den seg. Strammer opp til der. Sånn. Og fram. Således. Halen tar vi bitte litt lenger enn kroken. Sånn. Så, i dette tilfellet nå, så bruker jeg denne her. Sånn. Inn med deg. Der. Så tar jeg en andre veien. Sånn. Har jeg en motsatt vei også. Løsner aldri. Sånn. Skjærer tråden. Der har vi den. Numma. Kan også fluffe opp thorax. Dette er gullflue.
se lengden på flotøren har jeg litt ekstra nå, men ikke noe lenger enn dette. Så er det bare å bruke Tiemco Dry Magic og ta litt forsiktig i flotøren. Så henger denne fint. Man kan imitere døgnflue og alt denne, kan fette litt på kroppen. Så ligger den fint oppi vannfilmen. Artig flue å binde. Det er fine fluer, effektive fluer. Nok er flue i den store rangen. Da ønsker jeg bare alle lykke til. Abonner gjerne og inviter venner og kjente, så ses vi plutselig igjen. Takk for meg.